Sånn, da har jeg fått hagla gjennom ørene ditt, altså da er liksom dagen i gang. Men her skal det... Altså, kalenderen den, Stefan Feil, jeg gleder meg hele natt, lei og kribla i tåspissene. Skal vi se? Bergen var i går, skal vi se? Skal vi se her? Bærum! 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 Ja, faen! Ja, nå skal... Ja! Ja! Nå var jeg, og vet du, jeg er jo tillitsvalgt i fjordensystemet, og liksom mann utad og innad og hele forbannet dritten. Jeg snakker alvorlig mange årene. Så for jeg, som er HMS-ansvarlig da, eller HMT som viser helse, miljø, trygghet, ned til Bærum, nei, ikke ned til Bærum, det var i Ålesund by dette her. Og da møtte jeg en fyr ifra Bærum, som skulle representere en eller annen forbannet skoforretning, eller hva det var. Ja da! En forferdelige fyr, og var så sure, og knytte champagne-genser, vet du, og sleik, han gikk med nasekyt, han gikk på tre lykter, står på bare første halvtime der ute, ser ikke noe annet enn seg selv. Og så skal vi ha mat, nydelige smørbrød, kom hun der, ei voldsomt frodig, ei der, helsige, voldsomt frodig, kom hun med karbonade, lauk var der, et jævlig speilegg, tropina var kalkun, eller hva som har klekt ut ord sitt etter, og så en voldsomme klareis med sånn her etterstuing. Når jeg vil, vet du, det er du takplate i vrimler gjennom luft. Og da sitter han her, han med champagne-gansere. Nei, jeg liker ikke dette her, jeg liker ikke dette her. Nei, om ikke hun hadde sushi. Det var tøtt før jeg tok flate handa og smorna rundt det. Sushi! Det skal være så hippt og flott og fint. Altså, et det du får og halt kjeft. Det eneste, det er akkurat det eneste jeg har å si om sånn. Nå håper ikke alle er slik som han er da i Bærum. Ellers, vent, jeg har med litt kaffe her. Bærum. Hvem som er derfra da? Jeg far! Karlsen, han her er sjakk, Karlsen, han elvåringen sitter, han er derfra, og jeg kjenner det, det er greit, han er verdensmester, hele drittet, men jeg kjenner jeg blir ørlig til forbannet på hele dette greiene der. Ja da hauser han herfra, ja, det er idrett, og han er verdensmester i idrett, hva faen det slags idrett dette der da? Sitte og flytte på noen brikker og ligge halvveis oppi en stol og så inn på du og skite en gang for halvtime der og går ifra bordet og sitte og spille mot en eller annen Kofi Annan eller hva i faen det og sitte der pottesveis klippte og det finnes ikke idrett og så det er ikke idrett for du slever til hakinget det skal du ha jævla klart for deg nei, Karlsen, du er sikkert en bra kar men nok idrett, det bedriver ikke du det er faktisk mer idrett og i hele tatt eksisterer. God jul!